President. Jeg tar høsten på forskudd og tar iPaden med meg på talerstolen, for jeg har fant et utmerket FRP-sitat via iPaden. President, jeg tar ordet for å kommentere noe av Bård Hoksrud sine anklager mot Høyre, hvor han etterlyser deler av oss, særlig nei-siden, hvorfor de ikke der i dag, og kritiserer liksom at noen av våre nei-folk har faktisk falt ned på et kompromiss etter forhandlinger med et annet parti på en nasjonal løsning. President, det faktisk sånn at lekkasjer fra Fremskrittspartiet sine interne møter opp gjennom det siste året i datalagringsdirektivet viser at det sannsynligvis flere tilhengere av datalagringsdirektivet i FRPs stortingsgruppe enn det motstandere av direktivet i Høyres stortingsgruppe. Og da fortelle at det sannsynligvis et flertall i Stortinget for denne saken, det åpenbart feil, og han taler mot bedre vitende. Og president, jeg skal også være så vennlig å sitere fra et medlem av justiskomiteen, som av en eller annen grunn, president, ikke har tatt ord i dag, men som har tatt ordet før, på en utmerket måte. Jeg vil jobbe for at FRP snur. Mitt inntrykk at mange i FRPs stortingsgruppe tenker som meg, sier Hans Frode Aschmyr i justiskomiteen. Tidligere det også andre fra FRP-ere som har vært ute, og det har vært tall om særlig 15 FRP-ere som kan ha vært for datalagringsdirektivet, som da blir pisket på plass for å bruke på Hoksruds synspunkt. Ellers, president, så det veldig mange FRP-ere som har sitert Høyre sitt stortingsprogram i dag, Høyre sitt prinsipprogram i dag. Det ser det ut som at de har gjort i likhet med veldig mange FRPs velgere de siste halvannet årene, og liker det de ser. Høyres program godt, Høyres prinsipprogram glittrende, og president, jeg tror veldig mange skal få merke den enhetlige tonen som i Høyre, mellom oss som tilhengere av direktivet, både fra praktiske standpunkt, men også ideologiske standpunkt, men også motstanderne, som både har en praktisk tilnærming til det, og en ideologisk tilnærming. Så Michael Tetzschner, Nikolai Astrup, Torbjørn Røe Isaksen, som har gjort en god jobb for å fronte nei-siden i Høyre, møter sammen med oss fra ja-siden. Så skal vi, president, bidra til at Høyre fortsatt skal stå kamp om individets rettigheter, kamp mot en sterk stat, kamp mot offentlig sløseri, unødvendig byråkrati, kamp for privat eiendomsrett og kamp for lokaldemokratiet fremfor sentralstyret. Der har alle Høyres 30 stortingsrepresentanter et fantastisk utgangspunkt, og vi også glad for at vi har klart samlet, særlig med nei-siden i Høyre, dratt Arbeiderpartiet i en mer personvernvennlig retning. Jeg tror, president, at det skal vi komme styrket ut av, og jeg gleder meg til den videre debatten, men jeg hadde håpet, president, at representanter fra Fremskrittspartiet hadde hatt en litt annen tone til Fremskrittspartiet, og derfor så velger jeg også å bite nå i siste instans.